Volumbalanse, det er en teknisk indikator som måler sammenheng mellom kursendring og volum. Hvis volumbalansen er negativ, så betyr det at aksjen har falt på høyt volum, mens den gjerne har reagert opp igjen på lavt volum. Og en slik situasjon, det indikerer gjerne at selgerne er den aggressive part her. De går ned i kurs for å bli kvitt aksjene, som igjen gir høyt volum. Og det er et svakhetstegn for en aksje. Så negativ volumbalanse, det kan forsterke salgssignaler som vi ser fra trend eller kursformasjoner, eller det kan svekke kjøpsignaler. Her har vi sett på hva som har skjedd isolert sett når volumbalansen går til svært negative verdier, tilsvarende når de får en rød pil på mellomlang sikt på Investec Charts. Og resultatet da, det er at slike aksjer, de har vært fulgt av en avkastning på 7,6 prosentpoeng mindre enn gjennomsnittlig børsutvikling på årlig basis. Disse resultatene, det er gjennomsnitt av 11.303 tilfeller over 20 år i de nordiske markedene. Her ser vi et eksempel på en aksje som har gått ganske sidelengs, men som nå har røde volumbalansepiler og dermed viser svakhetstegn. Så denne aksjen kan gjerne bryte ned og da utløse nye salgssignaler.